der er en ny forsvarsspiller på Hornevej, den 26-årige nordmand Daniel Granli. Dejligt at være i gang, fået en liten træningsøkt med coachen også, så fint at være i gang. Forsvarsspillerne er i OB på en lejeaftale fra AIK Stockholm frem til nytår. Jeg har hørt mye bra om klubben og stort engagement og interesse rundt klubben, og fik et veldig godt indtryk av Inge, og pratet med Iver også, som jeg kjenner fra før. Først og fremst er det et godt fotballag, som skal være med og kjempe om en plassering høyt oppe på tabellen, og jobbe mot å bli ligge oppe i toppen. Så skrev han veldig fine spillere, veldig jordnær klubb, og en fin by. Inge André Olsen kender Daniel Granli indgående efter flere år sammen i Stabæk. Jeg kender ham fra han var en ung dreng, så det er en veldig fin person. Han jobber hardt, han er professionell, og han er en som er med å skape et godt miljø inne i omkledningsrommet, og altså der får vi et godt menneske inne i jobben. Det er en høyreist stopper. Han har bra hurtighet, og han er god på bollen. Så en spiller jeg kjenner veldig godt. Han har vært i Stabæk i mange år, og så gikk han til AIK for 1,5 år siden. Har spilt mye i AIK, og vi så at vi har bruk for litt mer dybde i troppen vår, at han også har noen kompetanser som vi tror vi får nytte av de neste månedene. Og kommer man hit og får håpe å spille så mye som mulig, og være med og bidra til at Aalborg tar de målene de har satt seg for sesongen, og være med opp i toppen. Så det ønsker jeg å bidra med.